Hallo? Sparken? Nå, rett før jul? Helvete. Alt var mye lettere før. Livet er ikke komplisert, det er komplekst. Menneskenaturen er enkel. Man må uansett velge. Det gjelder bare å kjenne de rette. Likevel opplever man at det alltid baller på seg. At det bare blir mer og mer. Du vet ikke hvilken ende du skal begynne i. Den tiden ordnet det seg alltid for meg. Jeg tenkte aldri på at ting kunne gå galt. Jeg var lykkelig den gang. So our mirrors on the ceiling.